Ja, det har vært på tirsdag. Thank you.
Ильев, Роха в рот. Thank you.
Vamos, vamos, vamos!
Go!
viel mache er denn bekommt, ne? Sollte man es denn? Hä? Pass auf, ein bisschen besser. Thank you.
Det gjør det. Bra, Konrad! Thank you.
Jävligt bra, Marius. God tid, Julia, god tid. Thank you.
klarer ikke å gjøre noen ting, ass. Når hem på skada. Thank you.
Halleluja! Hylla! Det er jævlig bra. Nå kan han bare blåse opp i pause. Det er sånn... Ja, og det er skade liksom. Han skal gi gult kort. Hæ? Nå er du heldig da. Thank you.
Er det bra her I Timper? Thank you.
Come on,
siste brødballen. Thank you.
Thank you.
hopp på det. Ja, jeg tror det. Thank you.